Hei, jeg heter Bente Len, jeg er flettemamma. Jeg har med meg Mari i dag, og vi skal vise hvordan du kan lage en fiskebeinspariser. Fiskebeinsfletta var min inngang til fletteeventyret mitt. Jeg hadde så lyst til å lære meg å lage den. Og nå har jeg lyst til å vise det til deg, men jeg skal nå lage det som en pariser-variant. Da skal vi starte på fiskebeinspariseren. Jeg har valgt å legge den bak. Den er fin å legge på siden over skulderen. For å vise deg teknikken så vil jeg legge den bak. Jeg synes det er lettere når du får det fra begge sider sånn. Ok, Mari har kjempeglatt hår, sånn at jeg har faktisk valgt å tilsette litt tørrshampoo før jeg begynner for å få litt mer hold i det. Så deler jeg håret, tar håret fra fronten, deler det i to. Og fiskebeinsflette, den tradisjonelle, teknikken er at du tar en liten del hår fra ytterkant av den ene og legger over i motsatt side. Og så gjør vi det samme på andre siden. Og det er egentlig det som er fiskebeinsfletteteknikken. Så lager du den her i en hestehale eller sånn, så er det her du gjør hele tiden. Dess mindre deler, dess mer intrikat det mønsteret. Sånn. Nå har vi gått noen runder. Jeg skal prøve å få festet fletta litt, og så skal jeg begynne å ta inn hår. Og da tar jeg inn hår fra fronten i rett linje bak mot fletta. Det som er viktig når du skal lage fiskebeinspariserfletta, er at du vil alltid legge en liten del fra den opprinnelige ene siden over til motsatt side, for på en måte å låse fletta før du tar med nytt hår inn. Så tar du med det nye og legger det sammen med over. Og som du skjønner så er dette her en forholdsvis løs flette, så det er jo ikke fordi at det er bare to deler, det bare legges over hverandre. Så det gjør ingenting om håret kommer litt ut, eller det blir litt rufsete. En liten del hår. Nytt fra siden. Så strammer vi litt for å hente opp igjen den. Og så en liten del hår igjen. Og hvis du legger merke til at jeg slipper den delen når jeg skal hente nytt hår, for jeg har ikke... Det er helt uproblematisk så lenge som jeg låser ved å holde delene sånn. Nytt hår. Så ser du her, hun har noen fargeforskjeller i håret, og det kommer fiskebeinsfletta kjempefint til å få frem hvis du har striper hår, eller du har ulike nyanser i håret, så er det en veldig flott flette å bruke på den type hår. Kan du også legge merke til grepet mitt. Jeg holder den delen inn i handa, og låser jeg ved å legge pekefingeren under og tommelen over, sånn at jeg holder der og over for å låse. Når håret er glatt, så har det veldig lyst til å skli ut igjen, så da er det greit å prøve å holde det forholdsvis stramt. Fortsetter vi på samme måte, så det ser seg ut det her det er en flette med små deler, så den tar ganske lang tid. Bare vær litt tålmodig. Du kan lage den med større deler av hår. Det går jo fortere. Du vil likevel få det fiskebeinsuttrykket. Her får du mer. Dess mindre deler, dess mer intrikat, og fint blir mønsteret. Stramme litt underveis. Hvis håret har lyst til å skli litt ut, så strammer du litt underveis ved å dra i det. Det siste håret det tok vi inn ved hårfest i nakken. Så fortsetter vi bare som en vanlig fiskebeinsflette til vi har brukt opp alt håret. Sånn, da har vi kommet til avslutningen. Så setter vi på en strikk. Hvis du ønsker å ha den mer rufsete, avslappet stil, så kan du dra litt i ytterkant av fletta. Når jeg sier rufsete, så er det for at med en gang jeg begynner å dra, så fliser den seg litt opp. Sånn, avslutningsvis. Da var vi ferdig med fiskebeinspariserfletta. En kjempefin flette å bruke både til hverdags og til fest. Skal du i bryllup, så pynt den med friske blomster eller noen små diamanter. Legg en blomsteranke rundt den og avslutt nede. Det er veldig mange muligheter. Takk for oss. Ha det bra.